møtt han i det hele tatt, ja. Det var så, du er vant. Jeg tror ikke jeg møtt han jeg, noen gang. Du er vant til mikrofoner, du? Ja. Cirka knyttet av unna hunden. Ja. Så har du headset her. Det ser veldig kul ut, og så blir det liksom... Ja, det blir så mye mer trivelig, trivelig samtale når den... Nå får du inn på øret. Ja. Ja. Og nærmere, ja, nærmere, sånn, ja. Nærmere ja. Mikrofonen, dypere stemme får du. Da får du mer sånn. Ja. Det tror du ikke å dra med stolen enda lenger nærmere, altså så er jeg sikker på at du får den. For ellers så får du litt sånn pipstemme. Sånn. Hvis jeg er ute her, så er det mer ja. Sånn high pitch. Ja. Kom inn her, så blir det liksom litt radiostemme. Ja, ja. Ja. Det er bra. Ja. 3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Lars-Erik Holter. Jo, tusen takk. Kaffe, har du fått i koppen? Ja, det har jeg. Jeg skal snart ha litt mer. Ja, det er bra. Du får bare skragle på. Vi, ja. vi ringsvaker sokninga og vet på å drikke kaffe. Interessant. Du er jo en sånn utflagget sønn fra ringsaker. Ja. Ut i Tigerstaden. Ja. Ja. Du, Tjerno, du fant ut at du skulle følge drømmen din og peise av gårde? Nei, det var vel... Når jeg skulle i militæret, ja. Så tenkte jeg da skal jeg søke på befalsskolen, sånn USK-kurs som det var. Ja, ja utskreven befal. Ja, ja sånn at du var ferdig befal når du var ferdig med det året. Stemmer. Men det var ikke noe sånn der, pliktår etterpå. Nei. Så gjør jeg det der til nå. Ja, ja, ikke bare vanlig førstegangstjeneste, tenkte jeg. Kan jeg prøve? Ja. Men når jeg kom opp på Gjørstadmoen og skulle søke på den skolen, så støk jeg på urinprøva, rett og slett. Ja, det var sånn for at... Nei, jeg husker veldig godt. Alle skulle jo... Fikk jeg sånne strips, vet du? Med tre puter på. Stemmer. Som har tre forskjellige farger. Ja. Og så er jeg avhengig av hvordan de farger der de putene reagerer, da. Ja, ja. Så vi sto nå der i kø og hadde pizzaen og lappen, vet du? Og så satt en fyr og så på hår eneste lapp. Ja. Og sa, ja, gå denne veien der, du. Og så kom jeg, og så sa han, ja, gå denne... Nei, vent litt. Og så tok han en ekstra titt på denne lappen, og så ble den i hvilerede. Han skjønte ikke hva han skulle gjøre. Nei, tror du får gå inn på dette rommet der? Sånn. Og så var det altså da... Der satt en fyr med, ja, langt opp i graden. Han hadde noe alvorlige askebegere på skuldra i hvert fall. Så kom jeg bort på bordet der litt forsiktig da, og så sa han at ja, jeg tror jeg anbefaler at du ikke kommer inn på befalsskolen, sa han. Ja, så tenkte jeg, ok, da må jeg gjøre bare vanlig førstegangstjeneste da. Ja. Og så sa han, jeg tror at jeg anbefaler at du ikke kommer inn i det militære i det hele tatt. Så det, nei, det var rett og slett da de oppdaget at jeg hadde en sånn nyresvikt. Ok. Ja. Ja. Så gikk det 7 år, og så måtte jeg bytte nyre. Men, så men det var det som slo ut på pissprøva? Ja, det var det det var. Det var ikke andre skummelere ting. Nei, jeg trodde det var andre ting. Nei, ja. Og så, nei, så at jeg ikke kom inn på den skolen gjorde at jeg søkte på Romerike Folkehøgskole i stedet. Så da gikk jeg der et år, og der var det jo teaterlinje da, vet du. Ja. Ja. Så hadde jeg drevet med amatørteater i noen år før det. Men så når jeg da var ferdig på Romerike, så hadde jeg veldig lyst til å bli skuespiller. Ja. Og så søkte jeg på teaterhøgskolen da. Det var første gang i 85. Ja, det var liksom rett fra nes og inn på et rom med noen stikkordlesere som var studenter på skolen der, som hadde litt annen bekledning enn det jeg var vant til å se. Man hadde jo for så vidt... Det var ikke skjærokser liksom? Nei, det var ikke skjærokser. Ikke nesnalobber eller mesnalobber eller dette. Så jeg fikk det litt sånn i vrangstrupen. Folk var liksom litt for høytidelige for meg. Ja, det ble for snobbet. De klarte nesten ikke å si navnet sitt høyt en gang, vet du. Åh, var bare snøfling. Ja, så da fikk jeg det i vrangstrupen. Og så gikk det 6 år til før jeg søkte at. Oi! Og da kom jeg inn på teaterskolen. Så da... Så du ombestemte og så klemte på en tur til? Ja, gjorde det. Jeg var servitør i 6 år. Servitør i 6 år? Ja. Hvem da?
På Barack og Morgan Kane Og på Olru var jeg servitør en stund ja. Ja. Opplevde mye rart der ja. Mye artig der også folk, ja. Folk, særlig på Olru var det jo mye folk som kom som sånne reisende som vi kalte det om ja. Selgere som var vant til å bo på hotell som, som liksom kunne ting Blant annet var det en som hadde med seg to jeg tror det var utlendinger han hadde med seg for han skulle imponere litt grann på så der. Ja. Og så så sa han ja, til maten skal vi ha en flaske med god fransk rødvin. Ja. Og det skal være en Celedio Dauphin. Og den skal være godt temperert. Og du som servitør, du vet at når vin skal være godt temperert så skal den holde 22 til 24 grader, ikke sant? Ikke 15 til 18 eller noe sånt nå. Nei, jeg som servitør, så jeg vet at det de gradene du nevnte sist der, fra 15 til 18, mm. det den temperaturen som mesteparten av rødvin skal serveres i. Og det, før, så trodde, så, før så var det jo bare 15 til 18 grader i rommet våres. Ja. Så da kalte de det for romtemperatur. Ja. Ja. Men nå det jo 2 til 24 grader i rommet våres. Så nå tror vi at vin skal holde 22 til 24 grader, for det det som romtemperatur i dag. Ja. Men hvis du varmer opp over 18 grader, så begynner en del til bouquet og smaken og alkoholen til med å forsvinne. Ja. Men hvis du har rødvin stoddy, så skal du få det, sier jeg. Ja. Fader hell. Jeg orker ikke å... Nei, orker ikke å det, Så varmte jeg opp en til 20, da, da var den akkurat passe. Akkurat passe. Ja da. Men Thea, altså bli skuespiller. Ja. Det finns jo lettere utfordringer å kaste på seg selv. For det jo ikke mange som... kommer gjennom det nåløyet, altså som ønsker å være skuespiller eller musiker eller annet, og kunne faktisk leve av å ta det, og få mat i brødboksen ta det. Mm. Nei, det er jo mange om beinet, så klart. Og så er det dette der med at du kan ikke komme og vise frem noen papirer hvis du skal bli skuespiller. Nei. Du må liksom komme, folk må ha sett deg. Ja. Så det er liksom det viktigste av alt, at noen kommer og ser at du er skuespiller, og at du kan være skuespiller. Ja. Så, og det jo derfor at teaterhøgskolen, den har jo, det jo lange tradisjoner i norsk teater, ja. At teatersjefa kommer og ser de som går på teaterhøgskolen. Ok, så blir det sånn scouting, samme som er på en fotballbanen. Og ja, ikke sant? Og så har jo... det er jo mange som dreier til utlandet og utdanner seg også. Ja. De har det vanskeligere med å få jobb etterpå. For får ikke bygge nettverk. Nei, de får ikke bygge nettverk. Det har ikke vært noen der har sett dem. Nei. I Norge. Mm. Eller fra Norge, mener jeg. Og så har vi litt det samme gående på nå for tiden, for at det finnes mange flere teaterskoler i Norge nå, ja. Enn bare teaterhøgskolen. Det ikke bare den som utdanner skuespillere jo, i dag. Så, men det også trøblete, for at teatersjefer er ikke like gode til å komme og se de studenter som går på andre teaterhøgskoler. Så derfor så betyr det at det fremdeles så teaterhøgskolen, hvis du kommer inn på den skolen, the place to be, så det en billett inn altså, til miljøet. Ja. Og det veldig dumt at det sånn egentlig, for at det burde være sånn at alle skoler i landet hadde lik mulighet. Ja. Mm. Mm. Men det ikke sånn alt i livet? Altså, det kontakter, nettverk, hvis vi ikke har det, så det sånn der omtrent som vinner lottoen, altså, hvis ikke du klarer å knytte til deg rette folk her rundt deg. Jo, det klart. Du får jo knytte gode kontakter der på teaterhøgskolen. Men ja, som sagt, det er egentlig ikke, det er ikke så mye et sånn nettverk du trenger. Det er klart, de bygger jo nettverk sammen da, mm. for at de går sammen med deler, registudenter der. Ja, deler du et rom, og så får du en jobb en annen sted, og så ringer du med rett og så. Ja. Ja. Ikke sant? Det kan være sånn, men jeg vil påstå at det ikke så mange regissører som jobber med folk fordi de venner. Nei. Når jeg skal sette opp et stykke, ja. Så da tar ikke det hensyn til det.
Nei. Om det noen som Nei. Som jeg venner med eller om jeg kjenner bedre enn andre. Da tar jeg ikke bare hensyn til hva slags skuespillere de hva slags kvaliteter de har, om de passer til den rollen mm. i den versjonen jeg har tenkt å lage. Mm. Så det nok mest, det går på de skuespillerkvalifikasjonene du har, mer enn nettverk, tror jeg, altså. Ja. Da må du følge med i miljøet og vite hvem som er god på hva. Ja, det det, ja. Så regissør, hva det du regisserer på en måte? Hva... Nei, jeg har jobbet med mange forskjellige sjanger. Jeg har gjort barneforestillinger, jeg har gjort sånn musikalske show, revyer, jeg har gjort tragedier, dramaer, komedier, egentlig litt sånn altetende. Altetende. Det eneste jeg ikke har hatt lyst til å gjøre, det var Ibsen. Åja, hvorfor ikke? Nei, uff. Nei, så... Nei, det var det der, jeg tror det var Fjernsynsteatret 1969 som... Drepte det? Ja, tok verken på den lysta der. Nei, det var jo så... ja, hva skal jeg kalle det for noe? Det var jo bra sikkert på den tiden. Jo, jo, jo. Det var jo sånn de spilte det da. Ja. Men jeg husker i hvert fall at jeg opplevde det som melodramatisk og overspilt. Ja, ja. Men var ikke alt mye mer overspilt før? Jo, det var nok det. Jeg så et eller annet på Facebook her, Bud Spencer Tennessee eller noe, vet du. Oh, ja. Husker du dem? Ja, ja, ja. Og så jeg bare et litt klipp der, og dere, ja. Og så lyder det. Og så tenkte jeg, dette satt vi i spenning sånn og så på. Ja. Og så flink. Og så, ja. Det var jo så fake. Ja. Man kunne ikke ligne på en slåsskamp en gang. Men ja, nei, dette er rart. Ja, Ruten altså. Knuste før gubben kom hjem. Det var liksom... Jeg husker jeg var på sånn... Når den der andre Star Wars-trilogien kom. Ja. Nei, naturlig. Når den tredje Terminator-filmen kom. Ja. Da var jeg på førpremiere. Ja. Og da husker jeg altså de der blodfansa som satt i den salen. De så ikke humoren i Terminator. Jeg synes jo Terminator er kjempeartig. Jeg synes Arnold Schwarzenegger er, ja, det er konge, ja. Helt fantastisk. Når han er på sitt mest macho, så er det bare, synes jeg er kjempeartig. Men der sitter folk og har et helt annet forhold til det. Synes det er tøft. Ja. Ja. Har du dykket ned i historien til Arnold? Noen gang? Nei, det har jeg ikke gjort. Ja, det ligger mye på YouTube der. Jeg gjør det, ja. Fy faen for en gubbe. Ja, han har jo som gjort alt mulig rart, over i best i alt, har han ikke det, hele tiden. Han har ikke tålet å ikke være best. Nei, altså, men for en arbeidsmoral den kroppen har hatt opp igjennom. Ja. Det er som no mercy. Han bare kjørte. Så er han ganske sånn, de gamle kompisene som dere prater om, han har en del humor. Ja. Han er ganske god til å terrorisere de andre bodybuildere og sånn, og driver med sånne der, plukke på svakheter. Håning. Ja, og finte dem ut. Ja. Så han var liksom litt av en type da, men det er sånn, han sier jo det at på en måte, å ikke ha et mål i livet sitt, blir sånn å seile ut på store havet uten kart og kompass. Du må på en måte ha mål og sette deg delmål og følge dem. Ja. Helt så drifter du bare. Og han har jo liksom blitt den best betalte skuespilleren ever, tror jeg. Ja. Og så er han governor. Og så er han egentlig ikke han er ikke en fryktelig god skuespiller. Nei, han fikk jo han fikk beskjed om at jeg kan bare glemme. Altså, du skulle, altså, Fritz, du kan passe i en sånn nazi-rolle. Ja. That's it. Ok. Ja. Du kommer ingen stand. Så han flyttet jo og dro jo fra Schweiz med en koffert og bare flyttet til dette gymmet i USA, Gold Gym, og begynte å trene det og skulle bli bodybuilder. Så han drev egentlig med styrke mot sin fars vilje. Og så utviklet han seg grei fysisk, og så fant han at han skulle bli verdens beste bodybuilder. Han hadde jo rommet sitt full av plakater av menn i truser, som sa, som faren hans syntes det var jækla rart. Fløttet over, kunne ikke snakke engelsk, ingenting. Nei. That's it. Og nei, resten av historien. Bein inn også han. Ja. Så det er litt artig å se på de filmene hos, hvis du ser på Conan og sånn. Ja. Det er jo ikke noe Oscar-premier ut å gå her. Han er bare, men han er jo så karismatisk. Det er jo et eller annet venn. Det er jo det som er mange av de der store amerikanske filmstjerner som egentlig ikke er så fryktelig gode, som Sylvester Stallone, som er, han er jo bare veldig karismatisk, og så da trenger han ikke å spille. Visste du at det var han som skrev Rocky? Nei, det visste jeg ikke. Ja. Var det? Han,
Det var en litt artig historie. Han, ja. Jeg tror den var ganske langt nede I livet. Alle film, alle Rocky-filmer? Ja, det tror jeg. Ja, yes. Og så hadde han det manus og skulle selge det inn eller noe, og så fant vel noen som ville ha det, men han fikk ikke lov til å være skuespiller, så han nekten å selge det, oh, ja. For han ville være skuespilleren. Ja. Og det endte opp med at han, for å overleve til mat, så solgte han bikkja si utenfor en kiosk nede I USA, for han var helt, helt blakk. Ja. Og da ble han tilbudt $40,000, eller en eller annen sånn sum, en ganske stor sum da, hvis han bare ga fra seg manuset og ikke ville spille, og han takket nei. Ah. Og til slutt så fikk han viljen sin. Ja, visst. Og da endte han, for han solgte den bikkja for $25 eller $50, og endte opp med å kjøpe at bikkja for $20,000 til han som har kjøpt den, og ga den en rolle I Rocky-filmen. Alright. Og den bikkja den som med I den filmen. Nei, det sant? Ja. Så han var helt down on the luck, altså. Helt nede. Ja. Så det en ganske kul historie. Ja, det må jeg si da. Ja, jeg vet, jeg hørte noe da. Det var liksom sånn at du kjente det og ble litt sånn bløt I øya, at du ble litt sånn motivert, liksom. Jeg har jo hørt det at han kom fra gata. Ja. Men jeg har ikke liksom, studert det nøyere enn det. Nei, så Hansen har skrevet den filmen. Ja, moro å høre. Ja. Ja, så gitt. Rocky Balboa. Ja. Fy faen, det var film. Ja. Det måtte påvirke alle. Ja, det tror jeg det. Alle får lyst til å trene etter å sette den. Ja, sette på Eye of the Tiger og kjør på. Kjør på. Hva din favorittskuespiller? Åh. Har du en som har trettet? Første som bare popper opp I hugget her Anthony Hopkins. Ja. Han tror jeg kan bare sitte og se på I timesvis uten at han gjør noen ting. Altså, for at han har både... jeg pleier å kategorisere skuespillere litt, ja. Noen spiller med hjerte mm. Og intuisjon bare ja. Og noen spiller med hugget ja. Altså intellektet ja. Skaper med tekniske gode ja, ikke sant og det ikke støtt like lett å se okke som okke Nei. Men også det noen som klarer begge deler ja. Bjørn Sundqvist for eksempel han for meg hent av Norges beste, kanskje Norges beste skuespiller og han gjør begge deler han har både med seg hugget og det store hjertet sitt ja. Og jeg vet også at han tilhenger til at teater og film skal være på kanten til stupet ikke sant? Det må være noe som står på spill ja. Mm. Og sånn Og det, så den følelsen får jeg når jeg ser Anthony Hopkins også. Han bare altså så spennende å se på. For det foregår så mye inni hugget på han. Mm. Han har støtt hemmeligheter. Mm. Du vet aldri helt hva du har den hen. Og han bare 100% til stede og i livet, kjøtt og blod. Ja, jeg synes han helt fantastisk. Det må jeg si. Hvordan, hvilken av filmene av oss det sånn at trøkket det mest da? Remains of the Day vel en som synes jeg satt åtte ute og surer på greiene og såk på. Jeg blir litt emosjonell da, at jeg driver meg etter faget hele tiden. Ja. Blir mer emosjonell med alderen? Ja, jeg har vært I det I hvert fall. Ja. Men ja, som jeg sa I sted, så måtte jeg jo... kom jeg ikke inn I militæret på grunn av urinprøva. Så, og fikk trøbbel med nyren, så jeg går jo på medisiner også, da, som på en måte svekker syken. Ja, blir du mjukere psykisk? Nei, det ikke bare... jo, kanskje mjukere psykisk. Altså, alt blir større. Alt blir mer. Det blir mer ja. Dramatisk. Hvis jeg blir forbannet, så blir jeg noe inn I helvetes forbannet. Og hvis jeg blir trist, så da blir jeg fryktelig trist. Og blir jeg glad, så jeg helt I fyret fremme. Det medisinen har påvirket det, altså? Ja, medisinen har gjort at dette der har skjedd med meg. Yes. Så... Det greit å forholde seg til, klarer du å... Ja, da, du... ja det jo helt fint, det. Ja. Jeg må bare si fra at studentene mine på teaterhøgskolen feller I tåre når det de... får til noe bra, ja. Så må man bare si at man måtte innbilde deg noe her. Jeg ikke så gode. Ja, skuespill, altså dette, jeg kan jo ingenting om skuespill. Nei. Hva skal til for at
hva skal til for at du skal bli en god skuespiller, tenker du? Er det noen sånne tommefingerregler som må ligge til grunn? Ja, det er det vel. For det første så må du ha en vilje til å stå fram. En vilje til at folk skal sitte og se på deg. Ja. Ja. Så du må jo bo en slags ekshibisjonist i alle skuespillere, tenker jeg. Har et ego, liksom? At du har en... Ja, jeg vet ikke om de trenger å kalle det ego, men å like at noen ser på deg. Ja. Og så tror jeg at så må du ha denne her... Nå er det jo mange forskjellige former for teater, men hvis du spør meg om den klassiske skuespilleren da, ja. Den som skal liksom leve seg inn i en rolle som ikke egentlig finnes, da er det fantasi og forestillingsevne som er kjempeviktig. At du kan late som om du er i en situasjon som egentlig ikke finnes. Ja. Som om vi for eksempel skulle sitte her nå, og så plutselig, så var vi, hvis vi skulle være med en film nå, da, så sier regissøren si at nå skal du intervjue han fyren her, og så vet du at hvis han sier ordet ja, så sprenger de radiosjappa di. Oi. Ja, for eksempel. Ja, ja, ja. Da må du late som om... Om du har den omstendigheten rundt deg. Og prøve å la kroppen din reagere deretter, ikke sant? Så det er egentlig det hele går ut på. Ja. Bare røkke litt, hvis den er i vegen for øya dine, så bare røkke litt sånn i mikrofonen, hvis du må se gjennom den. Ja. Bare dra ned og så vrir den opp. Ja, og så der. Sånn, ja. Da blir det slept og ja. Glo gjennom. Bra. Så du må la... Ja. Men da, ja, det er jo ingen filmer for eksempel som er, selv om de er bygd på en eller annen sann historie, så er det jo oppdiktet der og da. Ja, men må du dykke inn i ting du har opplevd selv for å hente fram et følelseregister for at det skal se naturlig ut? Ja, altså det finnes jo mange forskjellige taktikker og teknikker. Den taktikken eller teknikken som har vært mest brukt i Europa, og i Amerika de siste 60-70 årene det kommer fra Russland. Det kommer fra en kar som heter Konstantin Stanislavski. Tøft navn. Ja, og han han skjønte plutselig at noen skuespillere var veldig gode, og så var det noen som ikke var så gode, og så hadde han lyst til å finne ut, går det an å få de som ikke er så gode til å bli like gode som de som er gode. Så han begynte å lete etter noen måter å vekke det indre livet i skuespilleren på. Ja. Så, og da fant han ut at hvis vi gjør fysiske handlinger, hvis de tvinger skuespilleren til å gjøre fysiske handlinger, så vil det komme fram et eller annet. Okay. For eksempel hvis jeg nå hadde gått blot deg og drita deg, ja, da hadde det skjedd noe med deg. Ja, det er det ekstreme. Det ja, ja, ja. Ja. Ja, altså, kan godt å få seg en fik, liksom. Eller hvis jeg hadde gått bort og gitt deg et skikkelig smellkyss. Ja. Ja, da hadde du også fått en eller annen reaksjon. Ja. Ja. Så han, det er jo ikke akkurat de to. Dette er ressursøren sin. Ja, ja. Enten så vanker den stund, eller så klinen med dem. Jeg har faktisk gjort øvelser, prøvd ut med skuespillerstudenter. Kan jeg prøve å slå ned den litt hardere og hardere, helt til du kjenner at nå er det nok. Helt til du kjenner at nå skjedde det noe. Ja, ja. Og det er kanskje litt uortodox, men... Ja, men, men altså, skal du få det rå og ærlig, så må du hente fram noen følelser. For det skinner gjennom hvis det er fake. Ja, ja, ja. Så han fant på det, at du må vekke det indre livet i skuespilleren gjennom fysiske handlinger. Ja. Fysisk interaksjon mellom skuespillere, da, ja. Mellom rollen. Og så var det noen som syntes det var... Sånn som for eksempel Robert De Niro. Ja. Han jobber med noe som heter method acting. Han er en av mine favoritter. Ja. Selv sagt. Jo, jeg kan litt liksom, kjem i tunen av han der. Og han drev jo med taxi. Han var jo taxinæringen i et år eller noe sånt før han spilte inn
Taxi? Ja. Så han, han jobber som taxisjåfør for å samle erfaringer i det virkelige livet til å kunne gjøre den rollen. Men så er det jo sånn at veldig ofte på teatret, så, særlig Shakespeare for eksempel, ja. Så handler det om mord. Det er ikke bra å øve for mye på det. Nei, ikke sant? Og det er mange ting i teatret som dramatiske hendelser, ikke sant? Har det hendt seg at du tippet for skuespillere? Det har gått for langt? Ja, det har det. Ja. For eksempel, en av eleva, og han er det første jeg nevnte, han, Stanislavski. Ja. En av eleva hans, han heter Michael Chekhov, og han levde seg så inn i dette her, i rollen sine, at han ble psykisk dårlig av det. No. Ja, så han ville ikke spille teater på den måten mer. Så han begynte å utvikle en annen metode, basert på Stanislavski, også, men en annen måte å komme seg fram til... indre liv på da. Og så har Matt av forskjellige folk 10 utgangspunkt i Stanislavski, og så har de gått videre og i hårsine retninger, kan du si. Det var method acting, denne her Chekhov-teknikken, ja. Og så har du noe som heter herregud, vi blir jo gamle. Skyld på mensen. Ja. I dag, jeg har hatt sånn der glemmedag i dag, ja. Har du det? Ja, noe så gærlig. Sånn er helt sånn en dans som du ligger der. Etter, så jeg tenkte, ja, har jeg fått en hjernblødning i dag, eller hva det er for noe? Ja, da jeg tror jeg får det hård dag. Det er aldri så liten. Nei, det er vel ikke. Det er alderen som gjør det. Ja, det må være. Plutselig er ting helt borte. Ja, det er for noe. Jeg husker navnet på kjæringen min noen ganger. Nei, gjør ikke det der? Det er mye etter, ja. Det er ikke godt. Ja, nei, men i alle fall så er det veldig mange forskjellige for måter å gjøre det på. Teknikker og måter å gjøre på det, ja. Ja. Men er det skuespillertalent? Altså, er det... Dette er jo alltid sånn der, om du ser på sport og du ser på alle ting. Noen ganger så trumfer arbeidsmoral. Ja, veldig bra spørsmål. Talent. For somtid så har jeg sett at folk som har et vanvittig godt talent, de bare søler det bort på den måten at de har fått det litt for lett, og så mister de den sulten, den jævelen. Nå skal jeg faen meg vise deg. Ja. Nei, det er veldig... Kan jeg si det sånn at vi, her i Norge, og den skolen som jeg jobber på, da, på teaterhøgskolen, så er det ganske mange som begynner der, som har vært noen slags helter. Ja. Der de kommer ifra, ja. I den familien de kommer ifra, eller vennekretsen de kommer ifra, som har vært gode til et eller annet. Syng godt og ordne. Syng og fortell vitser av festen sitt midtpunkt og alt sånt, vet du. Og så kommer du inn der, og så plutselig så er alle andre også på det nivået. Ikke sant. Så da skjønner du at, ok, det er ikke bare... Det er ikke bare meg. Nei, jeg må jobbe. Ja. Og jeg lurer på om det er på teaterskolen i St. Petersburg, der står det over inngangen at arbeid er talentets søster. Ja. Så hvis du ikke, altså du kan jo komme deg unna med både det ene og det andre, ja. Sikkert, men da spørs det hva du vil med deg selv da. Ja. Det er jo ikke noe artig å bare gå og riste ting ut og lære med hele livet. Det er mye artigere å... Ja, hvis du har bygd et hus, så har du forhåpentligvis svettet litt grann når du bygde det huset, og ikke bare betalt andre og søtte og sett på, så da er huset mye mer verdt for deg. Ja. Så det er klart det er hardt arbeid. For at det er en hel høy med teknikker og taktikker, som vi pratet om i sted, som du ikke kan når du kommer på teaterskolen. Så det er det jeg øver på, eller trener og lærer bort, da, de forskjellige teknikker? Ja. For at, det kan godt være, jeg mener, amatørteater, med amatørteaterskuespillere kan være kjempegode. Men det er ikke sikkert de vet hvorfor de er gode. Det er ikke sikkert de vet akkurat hva de gjør. Det er ikke sikkert de klarer å sette ord på hvorfor de er så gode. Nei. Så på teaterskolen så skal vi bli bevisst. Hvorfor det er bra, hvordan kan jeg gjøre dette bra, hvordan kan jeg gjenta det hver dag, hver kveld. Så det er en
det jo en bevissthet ja. På og teaterfaget, skuespillerfaget er for noe. Og det er for noe, hva er det som, hva er det som gjør at noe virker og noe ikke virker? Ja, dette er litt sånn, er det rart. Ja. Det er mett av detaljer som spiller inn, vet du. Ja, det, altså, det er jo sånn det er. Altså, det er sånn små gryn som ja. Starter for at alt skal altså, ja. få en komplett... Ja. Og sånn som for eksempel en artig replikk, da. Mm. Den kan hende er artig kveld etter kveld etter kveld, og så plutselig så er det ikke noe later mer. Nei. Og ingen skjønner offer. Nei. Ja. Og da er det et eller annet i det rommet som har skjedd rett før. Ja. Andre kvelder da det var artig men som ikke skjer nå Torolf Maurstad fortalte en historie om dette der han ja. Hadde en replikk i Farse som gikk på Oslo Nye Teater mm. Og det var det, Stimer som Ansjos var replikken av altså. Okay. Stimer som Ansjos han. Og så lo folk ute og så plutselig en dag så var det borte og han prøvde mette forskjellige varianter Stimer som Ansjos prøvde alt mulig forskjellige måter å si det på ja. Hjalp ingenting og så måtte han gå til en av de eldre skuespillere da. Dette her var i hans ungdom så måtte han spørre en av de eldre erfarne skuespillere hva er det jeg gjør for noe gærent der jeg skjønner ikke hva jeg gjør gærent før fikk jeg latter noen få ut mer nei, sa han, det er ikke du som gjør noe gærent sånn Åh, men hvordan skal jeg få til dette, ja? Nei, det, du skjønner det at hun som du spiller sammen med på scenen, når du skal si denne replikken din, så har hun begynt å snu seg og gå mot peisen mens hun friserer håret sitt med armene sine. Da ser publikum på det, og så hører de ikke at du sier «Stimer som Ansjos». Ja, men hva skal jeg gjøre da? Jeg kan ikke gå åt hender. Og be henne store stjerna om å slutte med det. Nei da, du skal ikke gjøre det, sa han gamle ringreven. Du skal bare vente til jeg kommer bort åt peisen. Og da tror jeg at du har glemt replikken din. Så snur jeg seg og ser på deg. Da ser alle i salen på deg også. Og så sier du det. så, og da kom latteren natt. Ja, helt konge. Mm. Så enkelt. Ikke sant, en sånn detalj som... Altså, dette var i gamle dager. Før ja. Så drev de med dette, altså. Konkurrerte på scenen om hva som kunne være bedre. Hva skulle ha mest? Ja, ja. Det skjer ikke lenger. Hm. Dette skjer ikke lenger. Selina, tar du og følger med, og så bytter kamera litt innmellom. Vi ikke sitter og tegner, er du snill? Okay. Har du gjort det? Ja, men du må passe på, da. Ok. Men når du sier i gamle dager... Ja. Hva er den største forskjellen? Når du sier teaterhøyskolen, så tenker jeg, det blir old fashion for meg, tenker Skrivs jeg. Skrivs med G. Gjør det? Ja. Høgskolen. Høgskolen. Ja. Gjør det? Det var faktisk det. Men da tenker jeg på en måte at det er mye gammelt som henger i vegga, mye gamle tradisjoner, eller har dere på en måte revolusjonert det? For altså, det må jo være en evolusjon i... Ja, yrket deres også, ja. Forhold til hva også Leif Juster som kjørte og så. ja. Det var veldig teatralsk, ikke sant? Ja, men han var jo fryktelig morsom da. Ja, det var stas. Utrolig kropp. Og, ja, hele pakka der. Rar fyr, ja. Ja. Så jeg vet ikke om han er... Altså, fjernsynsteatret som jeg taler på i sted. Ja. Altså, det var jo en... Jeg tror det har utviklet seg ifra at vi hadde enorm respekt for det skrevne ord, som det blir kalt. Ja. Alt som ble sagt på scenen, det skulle stå i manuset. Sant? De sa ingenting hvis det ikke sto i manuset. De sa bare de ordene som sto der. Kunne ikke vinge det så mye? Nei. Altså, som nå lager jeg Ibsen-forestilling på det norske teatret. Ibsen? Ja, ikke sant? Ja. Som jeg egentlig ikke tør. Men så blir det til det likevel. Da. Så for det første så er det jo på nynorsk da, på det norske teatret, vet du. Så da blir språkdrakta litt endret, og så kjenner vi til at så godt alle de klisjeene som vi har hørt før, og jeg vet, har det livsløgn for et gjennomsnittsmenneske, altså, det er så mange Ibsen-replikker som har vært i sitater. Ja.
Så men, nå, men vi har gått så langt at vi jeg skrev jo om hele alle replikker jeg skrev om til dagligdags språk. Ah, ja. Så, så nå ja. Så nå, nå du har gjort det litt mer moderne? Ja, ikke litt mer, men det foregår i dag og noen prater sånn som vi gjør i dag. Så er Ibsen i 2020? Ja. og det ikke, vi ikke den første som har gjort det. Nei. Men vi strekker ganske langt denne gangen her, ja. For å komme oss vekk ifra alle de minnen som folk har om og Ibsen har vært før. Ja, ja. Det er vel noen opplever sånn et vrak av... Ja, ja, helt tid, sikkert. Ja, ja, noen vil helt sikkert synes at det er helt forferdelig at vi gjør det. Og tukler med noe sånt. Ja, ja. Nasjonalskatten. Ikke sant? Ja, mm. Mm. Men ja, vi har til og med forandret titelen. Det, det får vi veldig mye reaksjoner på. Ja. For det heter jo Villanden. Ja. Mens vi kaller det for Villanna. Villanna. Eller A. Villanna da, ja. På nynorsk. Ja. Så det har vi allerede fått mettet reaksjoner på. At det skal vi i hvert fall ikke dukle med. Nei. Men for meg så er det egentlig bra da, at, vi at folk ser at oi, titelen er endret. For det gir, en, det gir jo mange sjokk mm. Og det, den, det, det lille sjokket tror jeg bare bra for folk å få i forhold til Ibsen. Ja, og så er det jo det du driver med er jo en kunstform mm. Og kunst er jo noe du skaper og dine kollegaer skaper altså, altså vi kan ikke bare drive med copy and paste. Vi må jo få lov til å på en måte skildre, altså du må få lov til å, hvis du skal, du må skildre Ibsen på din måte da. Ja, ja. Og så får det bli opp til folk om noe likt eller ikke. Men kan, ja, vi, kan ikke, vi kan jo ikke bli liksom kommunister og så si at nei, det skal vi ikke gjøre. Nei, men altså, for at vi i Norge tror jeg har, vi har egentlig løgget ganske langt etter vi når det gjelder Ibsen. Åja? Oh, ja, for at respekten for den store dramatikeren fra 1800-tallet, og litt inn i 1900-tallet, har vært så stor at vi har ikke tort å tukle med den. Nei. Mens utenlandske regissører har jo gjort det i titals år. Åh, de har kjørt på. Ja, ja, ja. Jeg har for eksempel sett, husker det var Gjengangere, som gikk på Nationaltheatret, det var et gjestespill, tysk. Der var det jo... Alt var jo helt surrealistisk. Fru Alving fløy rundt med maskingevær. Og, det var splatter, og det var helt veldig, og mye erotiske referanser ja. Som liksom, vi aldri hadde tort å prøve på. Da. I alle fall litt på den tiden, det er 15 år siden. Og sånn. Så, så jeg tror at, at det er veldig bra at vi nå prøver å knekke opp og brekke opp mye mer. Altså. Hvor langt kan du dra det egentlig? Nei, det, jeg tror ikke det egentlig finnes noen grense for hvor langt du kan dra det, men da spørs du hva du skal kalle det også. Da. Nå, ja. Det kan jo være fritt etter i Villanden, for eksempel. Ja, men du ser på en måte, du kan jo ha filmer, altså, sånn klassisk, altså hvis du ser på South Park. Og da? South Park, den har tegnet seg. Ja, ja, South Park. De slipper unna med alt. Ja. For det har blitt sånn der... Du blir ikke støtet av dem. Nei. Men da, hadde du produsert den i dag, mm. og prøvd å slippe den på nasjonal TV, mm. så hadde liksom alle mulige grupper kommet og sparket ned huset ditt. Ja. Det hadde ikke blitt akseptert. Nei. Nei, nå er det liksom mye lettere å bli krenket nå for tiden, er det ikke? Ja, det er krenkeren ja. Altså. Folk er på krenkeren. Ja. Folk er på krenkeren, rett og slett, ja. Altså, vi er veldig lettkrenkelige. Ja. Men på en måte, dem som har liksom brøytet vei tidligere, ja. Eller, altså, liksom, ja, akkurat som noen, hvis du gjør det, så må du gjøre det så hardt. Ja. Mm. At alle skjønner at dette her er gjort så hardt, så her kan du ikke la deg bli krenket. Hvis du lar deg bli krenket her, så er du rar. Mm. Men hvis du er litt sånn der semi-krenker, så føler folk det. Det kan ikke være lett. Det er veldig bra uttrykk. Ja. Semi-krenker. Ja, det er bare litt sånn småspidig. Stikker litt sånn samfunnsstikk her og der. Ja, enten må du gå all the way, eller så må du la være liksom, virker det sånn. Ja, jeg merker at jeg jammen med, når du sier det, så har jeg vært i påvirke i den vegen, den retningen selv, ja. Mm. Ja, og for eksempel MeToo. Ja. Etter MeToo, ja. Så
synes jeg ikke alle kvinnfolkvitser er like artige lenger. Nei, det går ikke an å flire sånn. Nei. Da er det et svin. Ja, eller ikke, ja, for jeg vil være politisk korrekt, men reagerer egentlig på ting nå enn før MeToo. Ja, det synes jeg er bare bra da, egentlig. Jo, men det går av sånn rødlampe. Ja. Men på en eller annen måte så skal vi være litt forsiktige med å liksom... Galgenhumor har jo hjert folk i mange, mange situasjoner. Og noen ganger så tror jeg liksom, i et sånn... Et ekstremt samfunnslys eller noe som skjer da, så noen ganger så er det litt godt. Og dra det litt ut I det ekstreme, for det avbenvetner, altså han slår av liksom smellen litt. Ja, klart det. Som tør å fleipe litt skikkelig om det. Ja, ja. Jeg, sånn, som jeg nevnte, så har jeg vært innom sykehuset ganske mange ganger. Ja. Og det jo en plass der det blir bedrevet ganske mye galgenhumor. Ja. om ditt eget liv, og du får mer selvironi, og du får litt avstand til ting, og nærhet til ting, og det skjer et eller annet med kroppen din som kanskje kan være livstruende. Ja. Så jeg husker jeg fortalte om det til en eller annen fyr, at vi har det så moro, hadde det innmari artig på det rommet jeg lå på sykehuset. ja, men det jo bare for å overleve. Ja, akkurat, sier jeg. Akkurat. Sammen. Er det så gærlig? Er det bare liksom... Er det feil? Det veldig bra, egentlig. Ja. Takle ting med humor. Det, ja. Hvis jeg ikke hadde hatt den, da, jeg tror jeg... Nei, fy søren, noe kjedelige folk må ha det hvis de ikke har humor. Ja. Finns det noen som ikke har det? Eller kanskje de bare har en annen humor som viter sånn? Og kanskje de sitter inne i seg og glister i oss. Ja. Slapp på klommen og sitter der. Ja, det det. Gjør seg ut på Facebook. ja. Nei, altså humor, men det, på grunn av mye alvor og på en måte ting som skjer I livet og stort press, så kan du fort glemme humoren litt. At den på en måte, at det blir for mye I hverdagen. Hverdagen blir for, at den glemmer å være litt leken og glemmer å være litt ungdom eller unge. Mm. At det blir for mye seriøst. Ja, det tror jeg også. Jeg var mye dummere før. Nå begynner jeg å bli seriøs på det kjedelige, liksom. Hva må du si for noe nå? Nå du seriøs på det kjedelige? Ja, det blir liksom ikke sånn der... Det skjer ikke så mye dumt I hverdagen som jeg kan flire av, da. Ja, sånn, ja. Ja. Opp med mye penere. Ja, jeg har... Klarer du å holde leken? Jeg gift og har to unger. Ja. Vi kom sent, da. Så jeg jo 54 år nå. Ja. Og har en på 10 og en på 5. Oi da, ja. Den lekenheten finnes nok der enda. Ja. Men det ganske mye slit. Da. Det litt trøkk I dag. Jeg egentlig litt for gammel til å få unger også. Ja, men jeg glad du har fått det. Jeg har ikke noe med biologisk eldre eller, å gjøre. Det kan ha mer med mentale eldre å gjøre, kanskje. Ja. Men... Men du og det gjør noe med deg når du får unger? Ja, det var jo helt fantastisk det, så klart. Men jeg kjenner på det, at jeg skulle ønske at vi fikk det til litt før. Ja. For jeg har hatt litt mer sånn skødd I meg ja. Til å fikse ting. Og, ja. Jeg vet ikke, kanskje det egentlig bare dårlig samvittighet, for at synes du gjør for lite for unga dine. Ja, men dette litt sånn spennende, for det, altså, nå det sånn at unga blir født inn I vår familie. Mm. Og da tenker jeg at da må unga på en måte være med på den reisa. Mm. Det er det loddet de fikk. Ja. Og da skal du på en måte ikke forandre hele livet ditt rundt unga, Nei. Mener jeg da. Nei, ja. Jeg ser veldig mange på en måte superaktive, og jeg kan jo si at jeg både misunnelig og imponert hvor mye tid de klarer å bruke med familie og unger og sånne ting. Men for min del så får unga bare være med meg. De er med meg på tur. Ja. Det ikke jeg som med på unga på tur. Nei, akkurat. Det var en annen måte å se det på. Ja, men jeg tror det, altså, det var sånn du og jeg vokste opp. Ja, vi var jo bare, vi var jo bare der vi. Du kastet oss bak en hatt til og kjørte som faen. Ja. Røk I bil og åpne ikke vinduet engang. Nei. Nei, så, men vi skal jo sko unga våre for livet. Ja. Ja. Og på en måte, du har, når du baby, ikke sant? Alle løfter og smasker på det og lukter på rumpa di når du promper omtrent, ikke sant? Alt det liksom, det veldig mye oppmerksomhet. Mm. Så ved et eller annet tidspunkt
så må de lære seg å ta sin egen plass og skape sitt eget liv. Og hvis vi på en måte på død og liv skal skape livet rundt dem hele tiden, så tenker jeg at når den bobla der knekker, så er det plutselig, da klarer de sitt så godt. Nei, i hvert fall at de, det er et par ting de må ta tak i da. For livet er ikke sånn at det er bygd rundt oss. Nei. Til slutt så er det ansatt en stand, og folk stiller krav til deg, og folk synes du ikke er så morsom. Og... Så det er noe med det. Hvilken tid var det der det skjedde? At du fikk en jobb der folk ikke synes du var noe artig? Det er trytende på. Du regner at folk er glist av en støtt i sjanse. Der kommer den. Der kommer den. Ja, men hverdagen, livet, ja. Det er tøft. De kan prøve hvem som vil. Ja. Ja, livet har noe å by på. Du har hatt deg noen runder på sykehuset. Ja, ja. Du har fått deg et par på kjeften, ikke sant? Ja, da. Du vet at det er ikke bare en dans på roser. Nei, det er... Og vi må forberede dem, for det, klart noen er mer heldig enn andre og får lov til å rusle gjennom livet uten at det blir sånn kjempegreier. Og klare å håndtere det på en fornuftig måte også. Og så andre får flere ting, kommer som perler på snor. Det er litt... Jeg husker jeg hadde veldig lett for det når jeg gikk på skolen. Ja, var gluping på skolen liksom? Ja, var det. Ja. Jeg kunne ha vært glipping på skolen. Ja, men godt. Jeg gadd ikke. Jeg hadde S i tysk. Oi. I 8. klasse. Oi da. Og så syntes jeg det var så kjedelig. Så da tok jeg svømming i 9. Ja, bare på trass liksom. Ja, altså. Hva er det for noe? Hva slags tankegang var det? Ja, det var... Jeg skulle selvsagt ha fortsatt med den tysken. Ja, det var jo ungdom. Og jobbe litt i rand med det. For at jeg visste jo at jeg skulle gå språklinje på gymnasiet. Det var jo forskjellige linjer da. Så da fikk jeg bare 2 C-språk og 1 A-språk da, i stedet for et A, B og C. For jeg hadde litt tysk som... Ja. Nei, jeg drev meg ut der. For jeg var lat, og for jeg ikke skjønte betydningen til... Skolen? Ta den... Men samtidig er jo ikke alt del. Altså, klart, det er jo veldig svært da, hvis den... Eller, kanskje det som er litt trist da, er at hvis du har muligheten og ikke maksimerer, er det på en måte trist, men sånn, jeg gikk ut med lite godt i alt. Gjorde du det? Jo, jeg fantastisk. Dysleksi, så det gjorde meg etter, og ble stampet som sånn der litt tilbakestående. Nei. Jo, puttet i sånne spesialklasser og mye litt forskjellig. Lærte du mer til å gå i sånn spesialklasse? Nei, det er bare knakk. Altså, i perioder, så jeg husker på barneskolen, så kikket jeg jo liksom i speilet og tenkte, har jeg sånn Down-syndrom liksom? Ja, og er de andre elever bare kule med meg liksom? For jeg trodde at jeg var dum og umoden, at jeg var liksom litt tilbakestående eller noe annet. Men jeg tror nok ikke læreren gjorde det så der med vilje, liksom. Nå skal vi knekke syken på det, men det var i hvert fall min opplevelse av det da. Så de der skoleårene var jo ikke noe særlig, liksom, og hver gang jeg skulle gjøre lekser, så ble det bare krangling da, for jeg var jo dum da. Ja. Så det du gjorde på kvarter måtte jeg bruke 2 timer på, da kan du tenke deg hvordan stemningen var mellom meg og moderen på slutten. Jeg hadde lyst til å ut og leke og gjøre alle mulige andre ting da. Så jeg kom jo ut med 0 fra skolen. Ingenting. Jeg kunne ikke alfabetet jeg gikk ut av 9. klasse. Nei, det er sant. Ja. Jeg er glad for at jeg at det tok lett for det. For det altså. Så, nei, jeg tror ikke det var ikke mange dager jeg gledet meg på skolen for å reise dit. Men da, du har måttet kjempe litt igjen, du, da, etter skolen. Nei, jeg var egentlig bare glad i å jobbe. Ja. Så jeg tok det kanskje litt tatt der. Da, at jeg, begynte å jobbe med en gang du var ferdig med 9. Ja, jeg reiste ut og begynte å jobbe som fisker. Så jeg drog, så da begynte jeg opp i Finnmark på Fiskersjark med en gammel sjøsame. Å, så tøft! Ja, det var jævla moro. Så det året jeg er veldig, veldig glad jeg fikk. Og så har jeg vært litt på havet etterpå og hatt noe båt selv med noe kvote og noe greier. Og så er jeg veldig glad i det fiskegreiene. Det er liksom det ultimate av sånne guttegreier liksom. Ja, ikke sant? Det synes jeg er så tøft. Det er liksom, når det er vakkert, så er det vakkert. Og når det er jævlig, så er det jævlig. Ja, så det er liksom, du får liksom der superkontrastene. Ah, ja. Du får hovne fingre og frostskader, og det er liksom snask alt. Ja. Det er liksom, det er helt... Hva? Skjedde dette med en gang du var ferdig med 9? Ja, jeg tror jeg august stakk en uke eller 2 før jeg var ferdig. Ja. Så da flyttet jeg for meg selv. Da bodde jeg oppe i et lite sånn sted uten vei til. Det var 40 innbyggere der eller noe. Litt sted setter Nervei oppe i Tanefjorden. Så det var veldig stas. Så... Det høres jo litt, tallet meg litt sånn, eventyrsk ut, romantisk ja, ut. Ja, det var det. Holdt på å dø mange ganger, og det var ganske røff båt. Så der har vi mye artige historier. Så, for han,
han jeg rodde med da, skipperen min, Christian Nilsen, tror jeg nok kanskje skåres et av de mer vakre menneskene jeg har møtt noen gang. Altså sånn naturbarn, men en voksen eldre kar da, pensjonist. Men måten han på en måte ser ting og definerer ting på, er liksom så rent og ærlig. Ja. Helt magisk, men det var jo tøffe kår da, med økonomi og vedlikehold av båt og sånn. Ja. Som det fikk ganske alvorlige konsekvenser når vi var ute i storm og sånn. Så jeg hadde noen sånne nærdøden greier, sånn at jeg måtte stå liksom med venta på redningsskøyta og greier, og den kom ikke inn for dårlig vær, og batteriet ble knust, og vi gikk om, og vi drev og sank for at lensepumpa gikk. Så jeg hadde flere sånne. Da fikk du kjenne litt på det også, på kroppen, for da liksom, en ting er liksom nesten kjøre av veien. Da får du en sånn, litt sånn rush etterpå. Mm. Når du skal gjøre dette i 12 timer, så må du bare til et eller annet. Du blir bare praktisk da, etter hvert. Ja, du må, ja, pragmatisk. Du må bare innfinne at moder jord er sjefen. Ja. Kjem det land, så kjem det land. Og så bare slutt å suttre. Ja. Bare gjør det som jeg forventet deg, ja. og så tar vi det som det kjem. Så ved et eller annet tidspunkt så må du bare lære deg, og så bare gi faen. Ja. Da blir det blir. Mm. Så det er litt rart. Det er sånn... Sånn, han, en gutten min, han datt ned til oppa, ja. Og jeg sto og så på det, altså noen meter unna da, jeg rakk ikke å flyge bort. Mm-hmm. Så han trillet jo ned hele troppa, vet du, og da husker jeg at det var bare handling i hugget. Så det var bare å gå ned og plukke opp gutten, sjekke at alt var i orden, mm-hmm. og han skrek, det var bra. Ja. Ingen reaksjon i det hele tatt før 2-3 minutter etterpå, da kom det. Da får du den. Da, ja. Så veldig rart at, å oppdage at den er sånn bygd, at den faktisk kan gjøre noe hvis det... Det ligger jo i instinktet vårt. Ja. Så, og sånn er det ofte når det er i sånne ekstreme situasjoner også. At du får en sånn en kjølighet i det da, sånn du bare gjør det som du er forventet, og så får du ta smellen etterpå da. Ja. Det er ganske så, flott at det At vi har skrudd sammen sånn, ja. At vi har skrudd sammen, ikke? Det er jo en del adrenalin, og det er en del hormoner som skilles ut også, så jeg må hjelpe til den prosessen, tror jeg. Ja. Som gjør at du holder deg litt kjølefattet. Og så er det jo veldig, veldig viktig i det unga utgangspunktet har blitt utsatt for etter at du kan bli traumatisert. Hvis du klarer å være rolig i den situasjonen, ja. Så blir det en helt, helt annen opplevelse. Mm. Det er jo en grunn til at folk er, liksom, unger er redd bier og sånn, ikke sant? Det er jo at de har en forelder som er jo helt hysterisk. Altså, vi blir ikke født sånn, liksom. Vi blir ikke født at det hyler og skriker, det er mus. Hæ? Vi har fått det fra en stand. Det er en mor som har stått med en sånn kjapp opp på en krakk og hyler, ikke sant? Og så er det artig å... Jeg tenker på mange ganger. De som får impulsen til å strekke hendene i været, når de mister noe. Ja, hva er det der for noe? Det er en veldig spennende reaksjon, synes jeg. Har du gått i dybden på det? Hvis du kjenner det, det? Kjenner at et eller annet sklirter næva din, vet du. Ja, ja, ja. Jeg merker i hvert fall at jeg prøver da, ja. Da går nævaen min etter den tingen og prøver å få tak i den, sånn at det skal knuse seg. Men noen får en motsatt impuls, bare rett opp. Ja, når du kjører av vegen, ja. I stedet for å prøve å... Det kan du si. Men klart, det er mye sånne reaksjoner du kan trene noe opp på da. Ja, ja. Det er det sikkert. Og du som har drevet med skuespillgreier, du er jo også litt sånn på en måte med, sikkert å trene med kroppsspråk og sånne ting, og bli mer bevisst på det. Ja, vi prater jo veldig mye om mennesker og menneskelige reaksjoner, og hvordan er det egentlig jeg ville reagert her. Ja, kunsten er å utnytte de naturlige reaksjonene kanskje? Ja, og kunsten kan også være å ikke gå den veien. Åja. Som, for at hvis du sitter og leser et manus, ja. Så er du rasjonell. Ja. Akkurat når det skjer et eller annet voldsomt i manuset, ja. Så tenker du at da vil jeg ha reagert sånn og sånn. Ja. Men det er ikke sikkert du vil ha reagert sånn og sånn hvis du faktisk var i den situasjonen. Nei. Så vi leter ofte også etter irrasjonelle reaksjoner, rare reaksjoner. For det har vi jo hele tiden. Ikke sant? Vi trodde at det skulle skje sånn og sånn, men det gjorde det ikke. Nei. Ja, det er jo skjedd masse ganger det at folk som blir satt i en situasjon, så sier du de mest rare tingene. Altså det mest er du et komplett svinmann liksom, men bare på grunn av at de blir satt i en eller annen sånn ukomfortabel, så bare blup. Mm. Det tror jeg veldig mange har opplevd.
Ja, det tror jeg. Vi, så det, det, er jo det, det gjør jo skuespilleryrket ganske spennende ja. Å drive og undersøke hele tiden. Er det egentlig som hadde skjedd her? Hvordan hadde jeg egentlig reagert på dette her? Ja. Men når du sier reaksjoner der, når du står på en scene da, og du kanskje ikke får den reaksjonen du ønsker fra, fra publikum. Er det jeg som driver ring ut i der, eller? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Han stopper sikkert etter hvert, vil jeg tro. Da får de litt sånn bakgrunnsmusikk. Skal du gå og sjekke det, eller? Da går hun og sjekker hun, så. Så... Er klokka? Vet ikke, skal vi se. Nå er den faktisk kvart over tre, så kan godt datum er etter deg. Da må vi avslutte. Da må vi avslutte. Ja. Det må vi gjøre. Du skal videre i julebandet. Ja, det er han som driver på. Nei, men... Ja. Jeg skal gå og skru. Eller ta den, for da får du panikk oppi der nå. Har du fått klippet greit imellom? Og du vet, er det høyre bildet som filmer, ikke sant? Hæ? Det er det bildet som er på høyre siden, så er det som er på. Ja, det vet du. Ja. Ja. Det går fint. That's life. Ja, det er sånn jeg ikke. Nei, hva er vitsen? Når jeg har sagt at jeg skal gjøre dette, ja. Og så kommer jeg. Ja. Da er jo det der som skal skje, da. Ja, det er ikke så mye mer. Ja. Nei, men det er apropos irrasjonell alder. Men det er... Kan du få vippe på, så... Da ble det en liten pause her, og da kan jeg sikkert dytte en reklame imellom eller annet akkurat der. Ja, ja, ja. Ja, ja. Nå ble det lett i luren din. Og etterlyst julemiddag, nå er det så? Eller? Ja, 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 nå er det julemat åt av mor. Å, så koselig. Det er stas. Back to the roots. Back to the roots, ja. Ja. Det er godt, det. Ja, for du har vært osloenser, ikke sant? Ja, jeg bodde i Oslo en stund, og så bodde vi i Bærum en stund, og nå bor jeg faktisk like nede i Kløfta. Å, ja, ja, ja. Så det er ikke så riktig så langt lenger. Nei, det er litt enklere å komme hjemme til en tur. Ja, jeg er veldig glad for det, å komme ut til byen. Ja, ja. Blir mye stille. Stille. Ja. Så ikke mett av lyder hele tiden når du skal sove og sånn. Ja, ja nei, det kan være begge dere. Jeg synes ofte lyder kan være beroligende. Ja, ja, ja. Jeg bare husker etter å ha bodd i byen i ni år, og så kom ut på bygda første natta jeg sov da. Det var bare helt glimrende. Var det topp? Det var så godt. Savner du bygda innimellom? Ja... jeg vet ikke. Jo, jeg gjør nok det. Ja. Men ikke sånn... Altså, den jobben jeg har, det finnes ikke så mange arbeidsplasser til det faget. Nei. Her oppi. Så jeg kan ikke tenke på å flytte hit og bo her. Nei. Hvis ikke da skal ha veldig lang kjøreveg til arbeid. Da. Nei. Så jeg har liksom gjort det for likt med det, at jeg kommer til å bo ut på Nes mer. Nei. Hvis jeg skulle flytte til Oslo, det jeg har vært mest redd for da, er ensomheten. Mm. For her oppe, så altså, tar vi en tur på butikken. Hvis du og jeg stikker bort på Esson nå, ta oss en burger. Så da møter du. Ja, møter du. Kan rive litt kjeft og ta en kopp kaffe. Og, ja. Men det får du liksom ikke i Oslo. Nei, jeg får ikke denne delen der. For det er litt trivelig med bygd. Mm. Og så er det liksom, uansett hva slags type du er, eller hva slags sosialt lag du kommer ifra, så er inntrykket at alle har noen her. Ja, ja, vi alle har... Alle har noen, altså. Ja. Og det kan være vanskeligere i byen, tror jeg, hvis du er alene. Ja, bygge nettverk, det er noe vanskeligere. Ja, det er ikke så lett å liksom treffe noen på bensinstasjonen. Nei. Nei. Nei, det er noe med det. Det er litt fint på bygden også. Jeg synes det er kjempefint, jeg. Ja. Kjem ut på her og på bensinstasjonen, og så ser du gamle klassekamerater. Ja, helt sant. Eventuelt de som pleier å sitte utenfor stasjonen der. Ja, ja. Det er koselig, det.
Samtidig så er det også et eller annet vakkert med storbyer, det urbane. Det er et eller annet, nå filmer ikke jeg, og jeg tar heller ikke så mye bilder mer, men har, det var det jeg på en måte begynte med, at jeg drev med der. Mm. Så jeg, det er jo sikkert et eller annet i meg som liker å drive med det. Men det er liksom det der storby, altså både med bygg, mennesker, massen, alle historiene som går i gata, og så, det er liksom hvert individ som går oppover, mm. har en historie å fortelle, mm. som har et eller annet drama, et eller annet å brenne for, ikke sant? Et eller annet som bare, åh, neste år på denne tiden her, mm. da, ikke sant? Så kan du bare sitte på kafeteren, så ser du alle som går forbi, så kan du lage egne historier om det. Ja, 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 ja. Det er magisk. Kjempespennende. Det driver jo med skuespiller, altså etter at du har bestemt deg for å bli skuespiller, så må du endre livet ditt. For Aha. da må du bli en observatør. Ja. Da må du se på folk. Du sitter på bussen, på trikken, på skolen, eller på arbeid, eller hjemme, eller bare med deg selv, til og med. Så må du legge merke til alle ting ja. Som skjer. Alle smil, et blikk, en måte å oppføre seg på. Ja. For vi skal kopiere ekte liv, ikke sant? Ja. Så da må vi ha modeller, og de modellene de finnes rundt oss alle steder. Man må modellere utifra dem. Ikke sant? De fleste skuespillere bruker modeller, eller mange gjør det i hvert fall. Finn en eller annen person som ligner på den som karakteren. De har hatt i livet sitt, eller som eventuelt som de leter opp. Ja. Mm. Hvis du for eksempel skal spille en person som har eksistert, da, mm. og, eller som kanskje taler med leve enda, mm. så er det jo å gå til den personen. Ja. Samtale med den personen. Fint, ja. Hvordan lukter den? Og nå må du legge merke til alt, vet du. Ja. ja. Litt sånn detektiver? Ja, ja. Vi blir detektiver. Research? Ja. Jeg har fått høre mange ganger at kan du slutte å granske meg? Slutt da! Ja. ja, for du er jo kroppsspråk og ja, ikke sant. Folk er. Du følger så, med på sånne ting? Blir litt inn på fersken noen ganger. Ja. da driver og legge merke til et eller annet med en eller annen bro. Kult. Ja, men er ikke det litt interessant? Jo, det er bare å be om unnskyldning, det, hvis det... ja, men mennesker og personlighet er jo veldig interessant. Ja, ja, ja. Ja, ja. ja. Det er kanskje det som la meg bli mest fascinert av mennesker, er engasjement. Ja. Altså folk som er liksom engasjert i, ja, og så bare... Som har en eller annen sprut i seg. Ja, og så en sånn agenda. De er på tur en stand, og det er liksom alt, det er bare... Ja. Det synes jeg er heldig. Altså, det er liksom, om det er strikking, jeg har ikke noe å si. Nei, det, altså, det er bare engasjement. Ja, ja, det er vakkert. Den lille gnisten, den lille sparken, liksom. Bra å avslutte med deg. Ja. Tusen takk for turen. Jeg må nesten gå igjennom. Ja, for reise. Nå har du henne i været. Nå har du henne i været. Takk for besøket. Takk for at jeg fikk komme. Det var veldig koselig å bli invitert. Så bra. Vi får... Du klipper sikkert og rediger. Ja, vanligvis jeg rare, jeg har, vi får to klipp her nå. Vanligvis så klipper jeg ingenting. Ja, nei.